Moin moin. Jeg så excited. Dere vet at jeg så stor fan av Harry Potter. J.K. Rowling og noen til. Vet ikke hvem de er. Men de har jo skrevet et teaterstykke som nå går i London. Som heter Harry Potter and the Cursed Child. Det har blitt bok. Og jeg bare, yay! Altså, helt siden bok 7 kom ut så har jeg drømt om at det skulle komme en ny bok. Og det her er jo, altså det er jo, så vidt jeg har skjønt, så er det scriptet til teaterforestillingen som nå er gjort om til bok. Og det her er jo historien ganske mange år etter at Harry Potter-historien sluttet. Det er jo om Albus Severus, som da er sønnen til Harry og Ginny. Og så er det om Scorpius, som da er sønnen til Draco Malfoy. Det er disse to som er hovedkarakterene. Man ser jo de andre også. Men, åh, jeg leste om den i sted, og jeg bare, jeg må ha den boka, jeg er nødt til å lese den. Så jeg sitter nå og prøver å titte litt og finne ut hvor han er billigst. Så vidt jeg ser, så ser det ut som han er billigst på bokkilden, faktisk. Så man skal ikke se borti for at jeg bestiller meg den, så jeg får begynt å lese den. Fordi jeg er veldig, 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 veldig spent på hvordan den er. Jeg har lest litt på Wikipedia hva som skjer og sånne ting. Fordi jeg må vite sånne ting, men jeg synes han virker veldig bra, så jeg er superspent på å få den i posten også. Lunsjen min i dag er en av de Cæsarsalatene som vi kjøpte i Sverige, og så har jeg bare hatt den da med i den matboksen min som ser sånn ut, som kommer med gaffel, som er bare helt genial. Jeg har klart å få stikk her. Ja, men det merkes det å sette seg av biten. Myggestikk, det er klosjon. Guro har funnet seg klær og skal prøve. Overraskende nok. Jeg har funnet meg strikkajakke jeg skal kjøpe. Big surprise! Strikkajakke? Ja. Se sånn ut. Jeg synes han var fin, ja. Han var litt sånn... Ja, men han skal være sånn. Ja, ja. Det skjønner jeg. Men han var fin. Han var søt. Men jeg likte veldig godt. Den var ikke litt stor. Dette er XSS. Så han skal være noen. Ja. Tror jeg. Jeg likte liksom det med armen og... Ja, du kan i hvert fall ikke, men jeg sa han var fin. Den var det. Jeg likte mønster og fargen og sånn. Ja, og den kan man jo bruke som kjole. Og ja. Jo, altså. Eller så går den veldig fint i svart tights da. Ja. Og hvit tights. Ja. Ja. Jeg vet ikke hva jeg synes om den. For å synes han er kjempegjennomsiktig. Og for å synes den litt sånn... Han ble litt sånn spesiell med den kraven og sånn. Jeg merker jeg hadde fått klaus inn, men det er jo kanskje bare meg. So it's a May. Åh, den er så fin! Jeg er veldig forelsket i den fargen her. Det var kjempefin farge. Du kledde den. Takk. Det her var så utrolig fint. Ut at vi ville kjøre en tur etter at vi hadde vært på Mosseporten. En liten tur ble en litt lengre tur, og nå er vi snart i Spydeberg, tror vi. Men jeg synes... Vi tror ikke, vi vet at vi snart er i Spydeberg, ja. Ja, ifølge hva heter det, skilta, så er vi snart i Spydeberg. Men himmelen er litt kul, da. Ja. Det som blir veldig mørkt på kamera, men det... Nå begynner det å bli mørkt ute også, så det er jo kanskje ikke så artig. Klokka er 8:50. Yes! Men det er utrolig fint her. Ja. Spesielt i Skiptvet, så ligger det, altså, jeg har jo alltid hatt lyst til å bo i en sånn et lite sted, sånn som det. Men det ligger noen utrolig søte, koselige hus der. Ja. Og ser dere ingenting. Men oss ser dere! Hello! Hello! Nå er vi i Spydeberg kommune! Oi, der var det fint! Jeg vet ikke om dere så det en gang. Prøv det, jeg gjorde så godt jeg kunne. Diddy diddy diddy! Ok.
det var, men... Det er mye åkrer i Spydeberg, da. Ja. Altså, det har vært mye åker siden vi kjørte inn i Våler, skulle meg, men... Ja. Det, sånn er det. Ja, så nå leter vi egentlig bare til sted å snu. Det gjør vi. Vi har sett mange, men vi kjører... Liksom, det er 80-sona her, så det er liksom ikke lett å bare svinge inn på en sånn... hva heter det? Busslomme, sånn når du plutselig er ved siden av den, liksom. Nei. Her er det, kommer det en busslomme, blant annet. Det... Kjører alt for fort til å treffe den. Ja. Jeg kjører liksom ikke inn på en, i en busslomme i 80 km i timen, liksom, for da ender jeg fort langt utover. Da får vi se nærbildet av åkeren. Ja. Det var veldig koselig å feire bestefar i dag, da. Ja. Å, herregud, som han spiste! Ja, det var herlig! Jeg tror han synes Peppes var godt, jeg, gitt. Ja, men altså, for, at han spiste 5 stykker, det er... Ja, hvert fall. Og så finspist som han er, det er jo så herlig å se, da. Ja, det var godt å se at han spiste litt, for han spiser ikke mye, for noe sånn. Så han syntes det var veldig, veldig godt. Liksom sånn, nei, her hadde han aldri vært før, men mamma fant ut at nå skal vi i hvert fall tilbake. Ja, men det tror han blir på. Ja, det tror jeg også. Så vi, da Guru og jeg og mamma, eller jeg skal ikke skryte på at jeg betalte, for jeg hadde glemt lommeboka mi hjemme. Vi hadde glemt lommeboka. Det høres ut som en dårlig unnskyldning, men det er sant. Det var vi som betalte maten i dag. Altså jeg, Guru og mamma skulle spreita på maten. Så får jeg gi noen penger til Guro siden hun betalte min halvdel. Som bursdaggaven til bestefar, for bestefar er alltid sånn, nei, han ønsker seg ikke noe han, han trenger ikke noe han. Og det gjør han jo heller ikke, for at så fort bestefar trenger noe, så drar han jo ut og kjøper det. Og han vil jo egentlig ikke feire bursdagen sin heller, så vi fikk spandere middag på han. Så det her får bli en ny tradisjon, ja. En måte å feire den på. I have it! Oh! Okay, that was weird. Men... Han er min. Harry Potter and the Cursed Child. Jeg har lest 100 sider av 330 allerede. Jeg har på følelsen at denne blir lest ut i dag. Det er jeg ganske sikker på. Hvor lenge har du tenkt å sitte oppa? Til ferdig med denne. Altså, jeg er rett tilbake der jeg var når jeg leste alle de andre bøkene. Boka er... Altså, man kjenner igjen karakterene. Altså... Harry og Ronny og Hermine og Ginny og sånn, de er jo blitt nå 22 år eldre enn når de gikk ut av skolen. Og, men de, du kjenner igjen hvordan karakterene er og hvordan de pleide å være, og... Åh... I love it. Jeg kjenner her, liksom, jeg sitter her og liksom... Kjenner at jeg blir sånn skikkelig god og varm inni meg, for det her er liksom... Jeg er rett tilbake der jeg var når jeg leste de andre bøkene. Så jeg er så glad for at jeg fikk tak i den her. Jeg kjøpte den på Ark på Mossporten. Nei, hva heter det? Noli heter det. Noli på Mossporten kjøpte jeg den. Sorry! Han kostet 199 kroner, og det er den så verdt. Så nå skal jeg lese ut boka mi og være veldig fornøyd med det. Da vil jeg lese den etter deg. Ja, og så skal Pia få lov til å lese den etter meg. Og så vil sikkert mamma lese den. Så ja, hele familien skal lese den egentlig. Men, åh, jeg koser meg så fælt, folkens. Da sier vi natta fra sofakroken. Tusen takk for i dag, tusen takk for at dere så på. I morgen er en ny dag. Håper dere får en kjempefin dag. Og så snakkes vi i morgen. Natta!